Dragon. Vi er Spider, og hver uke fram mot jul så sykler vi sammen på internett. Du og du og du og du og jeg. Vi har altså et lite internettprogram, og vi skal ta alle som sender inn ting så seriøst som vi bare kan. Hittil har vi fått en del bilder og en del musikk, men vi vil ha mer. Så bare fortsett å sende inn. Vi sender direkte, og nå er altså klokken 1 minutt og 15 sekunder over halv ti. Og jeg vil si nå, i det vi går på lufta, i og med at dette er første gang og vi har litt hetta, ikke send flere bilder nå. Kan ikke du nøye deg med å sende e-post og kontakte oss på alle måter? Ok, nå skal jeg gi en demo på hvor seriøst vi skal behandle folk som sender bilder og musikk og sånt til Spider. Klar, to. Ukens grafikk er gjort av Jon Stabel Sauge med Autodesk 3D Studio. Han har også modellert vignetten vår. Så er det Jan Erik Vinje, han har lagt den lille, lille edderkoppen som ligger på internett. Og så er det Bjong og Bjong Computergrafikk som har bistått. Så fikk jeg masse lyder og kule ting av dere i natt, men da var klokka halv tre. Jeg fikk ikke pakka det ut, og det kom ikke i vignetten. Så den har jeg gjort, den musikken der, sammen med litt sånn min lille sønn bitte grann. Og jeg sier bare, kjør vignett nå! Jeg har det bare bra, takk. Ok, da vil jeg gjerne ha sagt en ting. Jeg begynte med internett for ikke mer enn 17 dager siden, så jeg er ikke så veldig proff, jeg er faktisk ganske amatør. Til deg som kan enda mindre enn internett enn meg, og det kan jo finnes noen av dere, så vil jeg si følg med på Spider, men skaff deg opplæring et annet sted. Til deg som kan like mye eller like lite om internett som meg, så vil jeg si at skal vi se hvem som er best fram til jul. Og til deg som kan kjempe mye om internett, borti dekken her så har vi en amanuensis som sitter og venter. Han skal være med i en spalte som kommer senere i programmet som heter Nettbit, så du skal få litt å tygge på, og særlig når du leverer bidrag til Spider, og det håper jeg virkelig at du vil gjøre en eller annen gang før jul, klar 1-1. Og da skal vi ta en bitte liten runde rundt i dekken, og så skal vi vise dere hva slags harper vi har. Vi har nemlig ikke noen gjester i studio, vi har bare maskiner. Her, min Raskan Gro Rec Pentium Pro 100. Du, glasshøye, gå ned på gulvet og ta bilde av kassa også. Her står kassa. Den har jeg betalt selv, og det er altså en Rec Pentium 133. Den bruker vi mot et vanlig modem for at vi skal være litt sånn vanlig sånn som dere er, ikke sant? Som kjører på 288. Ok, så er det den kompakken her. Det er en Desk Pro. Den bruker vi som nettbrowser. Kjører Netscape på den, men den har ikke lydkort, så mye uling blir ikke derfra. Så har vi da denne her, disse to skjermene her, for dere våte Macintosh-entusiaster. Dette er Aviden vår, rett og slett. Det er Aviden vår. Vi klipper på den og koser oss med den, så vi har altså en Mac i dekken. Det der er bildet av en smule grafikk som dere skal få se mer av senere i sendingen, og så har vi da utgangen av sendingen her. Her har vi Lars Rune, som bare vil bli kalt Lars. Er du der? Blablabla. Ja, vent litt nå, sier jeg. Sånn, fint, takk. Og så skal vi over her, sitter Dag Johansen, amanuensis. God dag. God dag, Erik. Ja, du vet at jeg kommer tilbake til deg senere i programmet, ikke sant? Ja. Du sitter og venter i åndeløs spenning. Fint, glassøye, kom over her, så skal vi vise deg skapet. Ok, for det første da, beta-spilleren vår. Det kan være ordentlig å ha litt profesjonell video. Så har vi da en DAT-spiller, vi har en CD-spiller, noen duppedingser og noen dippedutter. Og her står da Macintosh-kvadran vår. Og når du har sett så mye som dette, så skal jeg bare fortelle at vi er et aktuelt program. Og nå skal vi ha Nettnytt. Bonk, bonk. Her er Nettnytt. 30. september 1996 stenges fri internettaksess i Singapore. Alle internettleverandører og leverandører av innhold i websider må ha konsesjon fra myndighetene for å kunne drive internettaktivitet. Myndighetene i Singapore begrunner dette grove anslaget mot ytringsfriheten med at de vil unngå det følgende: villedende nyheter, innhold som fremmer religiøse avvik, farlig materiale som pornografi, samt informasjon om homoseksualitet og andre seksuelle perversjoner. Så langt myndighetene i Singapore. Nå kan du surfe på nettet uten å kunne data, i hvert fall hvis du bor i USA. For i løpet av denne måneden så vil Sony lansere sin nye TV i USA. Det er da en TV som gir deg mulighet til å surfe på nettet bare ved hjelp av fjernkontrollen.
I reklamen så sier Sony at det tar bare 15 minutter å sette opp boksen, og dermed er du klar for internett ved hjelp av fjernkontrollen. Suksessen i USA vil påvirke hvor lang tid det tar før vi får se denne terminalen i resten av verden. Så følgende. Ikke legge igjen kontonummeret ditt på internett. Mange firmaer forsøker å selge deg varer over internett, og de sier at det er helt trygt å bruke kreditkortet på nettet uten at datatyver kan komme inn og stjele kontonummeret. Men man skal ikke tro på disse, det sier Visa og Eurocard. Vi skal ikke inngå avtaler med sånne leverandører over nettet og bruke kontonummeret der. Og Gunstein Melbø i Visa Norge sier at han vil ikke ha noe med sånn handel å gjøre. Det er derimot et sikkerhetssystem på vei, heter det, står det her, som heter SET, men det kommer til å bli lansert først i 1997. Legg ikke igjen kontonummeret på nettet, i hvert fall ikke før den tid. Så, den nye webbrowseren til Microsoft, Internet Explorer 3.0, har innebygd sensurmuligheter, og da snakker vi om fornuftig sensur. Nå kan foreldre sette seg ned og programmere webbrowseren i kategori 0-4 for å filtrere bort nakenhet og andre ting som de, vil at, som de ikke vil at de små barna skal se. Og så har vi en dame som heter Donna Sokolsky i Netscape Communications, ja, og hun sier at i neste versjon av Netscape så blir denne muligheten til stede der også. Altså vi skal kunne filtrere bort porno for barna, og det var nettnytt, gunk, nå! Så er det slik at vi har planer om å ha en liten webmelding også i Spider. Det er jo slik at etter Dagsrevyen så blir det værmelding, og nå skal vi da ha en liten webmelding. Og det er som følger. Gunk, klar, to, to. Sånn, har vi bildet nå? Det skal vi sjekke opp her. Om et lite øyeblikk, der har vi det. Så har vi da en liten virtual tourist. Og det vi skal er en bitte liten tur til Antarktis. Der er det jo masse spennstige dyr, og i Antarktis er det sikkert veldig fint. Og du som surfer rundt på nettet, du har kanskje funnet denne siden her allerede. Her skal vi da vente et lite øyeblikk, så skal dere få se hvilke muligheter som kommer. Det er kjempemasse ting man kan gå inn her og finne. Nå er det sikkert mange av dere som lurer på hvorfor ikke jeg har alle disse webadressene i huet, men dere så jo at jeg brukte ark i stad. De 30 hjernecellene jeg har igjen etter mange års hardt liv, de skal jeg bruke til helt andre ting. Sånn, om et lite øyeblikk nå så skal vi få se hva som skjer hvis man går videre nedover denne Antarktis-siden. I hvert fall så ser det ut til å være bra vær i Antarktis, sånn som jeg kan se det, og det vil sikkert fortsette også senere. Litt øyeblikk nå, så skal vi se om det ikke dukker opp noe mer spennstig vi kan se på. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Dette er vanlig internethastighet. Y. Kom igjen nå. Der, der kom de to pingvinene. Og da tror jeg vi sier at det var så langt vi gadd å gå, var det ikke det? Jo, gonk, vekk med pingvinene, og vi går bort til bordet. Kom igjen, glassøye. Og så skal vi sette oss her. Her er nemlig den computeren som vi kommer til å bruke mest i Spider. Det er en Compact Prosignia, og den skal vi bruke til å browse sammen med ukens guide. Nå, venn min, er du der? Et lite øyeblikk. Jaha, chat request. Vent litt nå, og nå var det flere her. Ok, Lars. Hallo, Spider, sier Cyberbov. Og da sier vi, jaha, ok. Lars, hvor er du? Lars. Aha, hallo, ok. Lars. Du skal være guiden vår. Overta min browser. Cool. Hvor vil du dra? Sånn. Ja, cool. Lars må svare. Her har det meldt seg flere også. Oi, sånn. Hva har skjedd nå? Kom igjen. Sånn. Hvor vil du dra? Kom igjen, Lars. Du hører meg jo. Klar, to, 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 gong. Lars, du hører meg. Hvor vil du dra igjen? Jeg snakker heller til deg sånn. Jeg tror det er like greit. Sånn, ja. Flott. Og der kommer vi til første side som Lars vil dra til, og det er Asteroids. Det betyr da tydeligvis, Lars, at du vil spille, ikke sant? Her er det folk som vil på hele tiden. Men du, Morten Strand, jeg beklager, vi må si nei til deg. Sånn, Lars, kom igjen! Kom igjen, Lars! Ja, her. Åh, her er Signerslik, han vil også på. Dette kommer til å bli litt av et party, men folkens, kan dere roen bitte litt grann ned nå? Nå skal vi prøve å få Lars til å browse med oss. Dere skal få slippe til, jeg kan ikke ta alle på en gang. Kom igjen, Lars! Du er villig inn på en side som heter Asteroids. Dere hjemme, dere får bare følge med. Og så får dere se, det er Media Science som har denne her. Kom igjen, Lars. Hvor vil du videre? Nå må du bare kjøre videre på. Du har ikke så mange minutter. Kom igjen. Kom igjen. Ja, det er plistefri. Bjørn Hegle. Bjørn, du må slappe av litt, Bjørn. Du får ikke komme nå. Nå er det Lars. Og vodka vil også snakke med oss. Nei, men det var voldsomt da. Dette går jo helt over styr. Lars, hvor er du? Kom igjen. Jaha. Ok, Lars, du får se om du får skiftet browseren vår nå, for det er den sjansen du får. Dette ser ut til å gå litt av skaftet. Kan du komme deg videre fra denne
Jaha, det det joddemess. Ja, nei, altså dette her, det går ikke. Nei, vi kutter ut den. Vi får klar beskjed. Kom igjen, klar igjen, en. Vi kutter ut dette her. Vi skal heller gå til et lite innslag, for at dette gikk litt på snøra. Og så skal vi se litt på et innslag som handler om de kjære nettjenerne våre. Vær så god. Så var det søkerunden. Yndlingssøker. Vi starter på Odin og søker på paragraf 100. Det gjør vi for at folk skal forstå at vi har bena skikkelig plantet på jorda. Her har vi FTP Search. Det en snallete liten sak som ligger på en server i Trondheim. De der, de vi veldig glad i. Her søker vi på spillet Quake. Vi må ha med litt piratpakke i Spider. I Alta Vista søker vi på Gro Harlem Brundtland. Plutselig kommer vi til et brev fra kona til Alexander Nikitin, Tatjana Chernova. Vi ser litt på det. Så er vi inne på Yahoo. Her skal vi se hvordan det går når vi søker på Vebjørn Rodal. Det er jo litt vanskelig med disse menneskene som har norske navn når man søker i utlandet. Ø for eksempel er litt vanskelig. Men her søker vi altså på Vebjørn Rodal. Nå skal vi prøve søkeverktøyet Hotbot. Det er nytt og ganske fancy. En liten konkurrent til Alta Vista for eksempel og Yahoo. Her søker vi på Java og spiller litt tic-tac-toe. Internett, også Spider, kan brukes til så mangt. Og det var søkerunden. Kom tilbake. Vet dere, altså nå har jeg sittet her, vi går live, ikke sant? Og nå er altså klokka 12 minutter over halv 10 eller hva det er. Jeg trodde aldri at dere kom til å bli så glad i meg, at ukens guide skulle bli så forpurret at så mange vil inn og chatte. Det er veldig bra, vi skal tenke ut et bedre opplegg, og jeg har et forslag. Dere som da kommuniserer direkte med Spider, dere kan jo sende oss en liten e-postmelding etter sending og foreslå hvordan vi skal løse den biten på en bedre måte. Kanskje dere er så kollektive at dere går inn en av gangen. Ok, klar, to. Kom igjen. Altså det som dere ser bak meg nå, det er da Carl Christian Strømberg som har sendt igjen. Carl Christian, du var veldig tidlig ute med å sende JPEG-bildene dine. Etterpå så sendte du targafiler. De fikk jeg aldri pakka ut. Og så er det sånn at jeg har en sånn liten 3D-studio-gjøk inne i mellomgulvet her da. Så jeg har da tullet litt med bildene dine. Hvis produser nå kan legge ut bildet helt, vær så god. Legg ut sånn, ja. Så kan vi alle sammen se at det er teksturene og bildet til Carl Christian som ligger bak, men så hopper det noen kuler opp og ned. Og så er det klart 2-2. Kom igjen inn med pappa. Sånn, ja. Så er det sånn at noen vil se at det er en skygge som hopper litt og spretter litt rundt der og sånn, og det er fordi jeg er litt amatør med 3D-studio, men jeg venter på dere proffer. Ok, klar, en. Flott, hei. Hver uke i Spider så skal vi slippe til en gammel kommunist, en som stod på barrikadene for mange år siden og kjempet for rettferdigheten, og det er Trond Øgrim. Som noen av dere kanskje vet, så har han en egen webside som skallen min selvfølgelig ikke husker adressen på, men det er Under en stein i skogen er navnet på den. Og vi har faktisk tenkt å klaske inn Trond Øgrim hver uke. Han har en del å si til dere som er sånn fra 14-15 og oppover, og litt til oss som begynner å miste litt hår i luggen også. Så hver uke altså, et par minutter på Trond Øgrim, Under en stein i skogen, Trond Øgrim, nå. Om 10 år vil internett ha spist opp hele Norge, akkurat som en diger kvelerslange spiser opp en liten feit gris. Nettet vil være hjemme, på jobben, i skolen, i kjerka, i fyllebula, på fotballbanen, og det vil være mulig å leve uten internett, som å leve uten strøm nå, men det vil være forbanna vanskelig. Noen uvitende gamlinger skjønner ikke det. De tror at internett er en moteflipp. Det går ut på ungdommen, som må mestre nettet for å få jobber i framtids-Norge. Men Petter, han har rik pappa som bærer med seg heftige bokser hjem fra datajobben, mens Anne på landet har en snill mamma som sitter i kassa på superen og ikke har råd til sånt. Noen kommuner velter utstyr utover småttingene, mens andre må dele viskelær i to og bruker om igjen. Og da blir det stor forskjell på om unge folk er født her eller der, og med hvor mye gullhår hvor på kroppsdelene. Derfor laget NEO, Norsk Elevorganisasjon, 10 bud om skoledata. Jeg leser ikke dem nå, for de ligger under stein. Men NEO vil at alle ungdommer skal ha like sjanser. Det betyr blant annet datautstyr til alle og internett til alle skoler. Så bar dem skoleminister Sandahl svare på det. Han sa det for å si det høflig. Åh, jeg er så velvillig, og ja, og ha, og bla, og ikke noe konkret. Kanskje han synes skoledata er for dyrt? Derfor har jeg finnet et bittelite krav på NEO-lista, som bare krever velvilje og ikke koster penger. NEO foreslår at elevrådet skal kunne bruke skolens e-postadresse til å sende og motta brev. Det betyr ikke noe for Sandals budsjett, men kan bety mye for fattige elevråd. Så altså, mitt slemme spørsmål. Hei Sandal! Hei partier og ungdomsbosser! Hei lærerlagsjefer! Og gjerne hei rektorer! Sier dere ja eller nei til at elevråd får bruke skolens e-post?
Send svaret hit til Edderkoppsteinen. Jeg lover å legge ut alle svaret deres uten sensur så fort som mulig. Jeg lover også å fortelle hvem av dere som ikke svarer. Og det er klart det er lov å ikke svare Neo, men da må ungdommen også få vite at dere hører hjemme på dumpelista over Norges dummeste datapolitikere. Hei. Åja, oh, ok, her var du. Ja vel, det er greit. Det er fint å vite det. Jaha, det var altså Trond Nøgrim. Han er tilbake i Spider hver eneste uke. Nå tenkte jeg at jeg skulle gå inn her og sjekke posten. Jeg har fått en del postmeldinger, og det er alt mulig som kommer inn hit til Spider. For eksempel så fikk jeg en i går. Hør på denne. Erik, du er en tiss. Nei, jeg er ikke en tiss. Jeg har en tiss. Sånn. Nå skal vi lese et par postmeldinger her, bare for å ha gjort det. Bare en hilsen. Olav Are Grindberg til Spider. Lykke til med programstart i kveld. Jo, det kan vi faktisk trenge. Tusen hjertelig takk. Chris V, jeg ante ikke at dere var så glad i meg. Hei, jeg har et humoristisk stillbilde som jeg sender i attachment som viser Internet Explorer-bildet. Bare du sier Internet Explorer. Jeg vet ikke om jeg får lagt ut den. Skal vi se om vi kan få... Oh, der lå det der. Kan vi se om vi kan komme tett inn på den der glassøyet. Sånn, ser dere den? Internet Explorer, ja, ok. Jeg har faktisk planer om å prøve Internet Explorer, holdt jeg på å skulle si. Jeg planer om å prøve Internet Explorer ganske mye. Sånn, Jan Sverre Roterud. Kan dere legge ut litt mer teknisk beskrivelse på materiell, bilder, animasjoner, 3D-modeller som skal sendes inn til dere? Klar 2-2, kom igjen til pappa. Hei. Det som skal sendes inn til oss, venn min, det er targafiler i 720x576 som vi kan legge på bakveggen her og hygge oss med. Ser du på bakveggen her nå, så ser du noe jeg har vært og stjålet faktisk på nettet. Det er Martin NT, de Karlskrona, som har gjort denne hånden her. Den har jeg vært og rappet. Den er gjort i en modul som heter Amapi, som går for 3D Studio, og vi har fått den i 720x576, det vil si vi har laget den selv. Ok, så skal vi gå inn her, og så skal vi se om vi kan klare å komme oss rundt til Chatulf. Nå skal vi se... Aha, der var vi. Det var Povov da. Ok, og vi kan jo bare prøve forsiktig. Jaha, her er det full aktivitet, men jeg er veldig usikker på om vi klarer å få det til å gå. Skal vi se, sånn. Det gjør vi ikke. Ok, da går vi videre. Ja, her er det stadig masse folk som vi er på. Jeg vil bedre begrense dere litt. Vi hadde aldri regnet med at det skulle komme en 3 mennesker. Der har vi Web Relay-chatten. Ok. Spider skal det være. Ok, litt øyeblikk nå, så skal vi se. Kan vi legge ut det bildet her, så skal vi se om vi kan få det til å skje. Der er vi. Ok, her er vi i the main room. Right here. Ok, hello. Is there anybody? Det var jo dårlig engelsk da. Is there anybody there? Og glassøyet, kom til meg litt, så skal vi se. Jaha, ok, nå håper vi at noen kan finne dette the main room. Jaha, hei Erik, Lars, ja, kom igjen Lars. Noe liv her, og så videre. Jo, det er det absolutt. Det er absolutt noe liv her, men det er bare veldig vanskelig når det er så mange av dere dette. Det har jeg aldri ventet. Det er kjempefantastisk. Klar 1-1. Det er kjempefantastisk at det er så mange som vil være med i Spider, men det blir nesten litt for mye for oss her. Jeg tror vi tar, hvis det er i orden, så tror jeg vi tar og smedrer av gårde en liten jingle, og så får vi se om vi kan komme oss videre i kjørplan. Så jeg sier bare kjør jingle nå, jeg. Spider. Ok, klar. To. Kan vi få to? Fint, hei. Ok, da skal jeg rulle bort til rekken min her, og så skal jeg heller prøve å se om vi kan få en liten postmelding inn. Sånn. Jeg vil inn, sier Borgar Tunes Bjørnsen. Ja, men det er vanskelig det. Det blir jo så veldig mange av dere. Vi må jo ha 3 timer sending for å få til dette her. Trond Nordmann Rasmussen Solheim, alias Mynten, I invite you to visit my homepage. Vi skal legge opp et lite innslag faktisk, folkens, hvor vi kan gå gjennom de hjemmesidene som vi får melding om. Har du oversikt over internettkafé rundt i Norge, spør Atle. Og jeg sier det har jeg ikke, men hvis noen av innsenderne vet noe om internettkaféer som foregår i Norge, så er dette her, sender er datamar@loginEUnett.no. Så det kan dere da sørge for at han får, hvis det ikke er han som har det, og som kan sørge for at dere får det. Hei, takk for bra internettprogram. Kunne dere hilse Alfra Sandmann 77 på TV? Det hadde vært supert. Vet ikke engang hvem det er. Og du vet jo ikke noe om hvordan dette programmet blir, for vi kjører første bøtte i dag, og det kan bli både det ene og det andre. Det kommer blant annet han på deg, og en del han på meg. Ok, da skal vi se om vi kan gå videre her, og se om vi får sjekke litt mer. Her har vi da Olav Kalve. Check out this. Og det er da en webside, det har vi ikke tid til, men jeg kan ta adressen da for en gang skyld siden den står her. Kom opp på meg nå, så får jeg brifa litt, ok? http://www.mirc.co.uk. Ok? Og da tror jeg vi sier at vi kjører en jingle. Ok. Klar 1.
til det. Ok, der var vi. Fint. Vi går veldig live, og dere hører til med lyden i stolen, så dette sånn som det skal være. Ok, da skal jeg bare si en ting. Hver uke i Spider så skal vi ha en spalte som vi vet at vi skal få til. Og det spalten Nettbit. Hvis du, glassøye, går over sånn nå, så kan jeg klappe opp på denne her, så kan jeg fortelle at vi prøvde faktisk å få den kompakt Prosignian der til å kjøre videokonferanse, og det gikk bare ikke. Så vi konverterte til Silicon Graphics, og vi fikk da litt fødselshjelp fra ekspertene, og han mannen du ser på skjermen der nå, det Dag Johansen. Han amanuensis ved Universitetet i Tromsø, og hei Dag, du med oss ennå? Ja, hei Erik. Det ble litt heseblesende dette her Dag. Nå altså klokka 8:07, 8:10, og jeg må bare si at jeg hadde aldri ventet sånn respons. Det virkelig så mange internettbrukere i Norge? Ja, det vel en god del internettbrukere, og de har vel suttet og ventet på dette programmet i god stund. Ja, jeg lover at vi skal strukturere det mer etter hvert, men det klart at dette var jo, det tok jo, jeg gikk jo nesten på snøret her, jo vet. Ja, ja, det hyggelig det. Du må fortelle meg Dag, som har peiling, hva som kommer på nettet etter hvert? Vel, etter nett... Etter hvert kommer vel en mer aktiv bruk av nettet enn det du ser per i dag. For slik nettet fungerer i dag, så er det vel som en avansert filtjener. Slik at du sitter i Tromsø for eksempel, slik du gjør, og så kan du aksessere en fil som befinner seg i California eller i Brussel eller i Oslo. Og denne filen kommer da opp og vises på skjermen din. Dette er rimelig primitivt slik vi ser på bruk av internettet. Og det vi jobber med er mer på å kunne se på internettet som en datamaskin, der du kan sende dine programmer ut for eksekvering ut på nettet. Det betyr at du kunne laget et program nå, så kunne du sendt det til meg, og så ville du faktisk styrt at det virket på min skjerm? Ja, så har jeg i hvert fall fått lånt datamaskinen din for en stund, hvis min visste seg å være ikke god nok eller kraftig nok. Eller du hadde informasjon der som jeg kunne da la programvaren lete seg frem i. Nå skal du høre deg en annen ting jeg har lurt på, det er jo en ting. Ja, hva forresten Tacoma Page? Producer, hvis du nå klipper til den gode gamle Prosignian vår, så har du jo endelig klart å rote fram Tacoma Page. Hva det for noe, Dag Johansen? Det er et samarbeidsprosjekt som et samarbeid mellom oss her i Tromsø på informatikkseksjon og Cornell University. Og det vi gjør der i dette samarbeidsprosjektet er å lage et operativsystem for internettet slik det kommer til å bli i morgen. Og det betyr at vi har et operativsystem som muliggjør at du kan sende ut det vi kaller for agenter. Programvarebiter som du kan sende ut i verden for eksekvering. Ok, og alle som går på følgende webadresse, la meg bare snu meg mot Prosignian nå og ta den. http://worldwideweb.cs.uit.no/dos/tacoma/. Den var ikke dårlig. De finner mer informasjon om det prosjektet. Over? Ja. Jeps. Du blir litt sånn stiv og rykkete du også. Det blir litt sånn step motion. Det er sånn vi drev med i U dette her. Det er litt sånn rykkete, og så blir det litt sånn heftig. Prøv å flytte deg fort fram og så tilbake for å se på det. Sånn ja. Det var en sprek amanuensisk. Joho! Det flere ting du vil snakke om? Ja, jeg vil jo kanskje snakke litt om betydningen av at folk kanskje tar og studerer litt informatikk, og ikke minst at de studerer litt matematikk også. Det er kanskje litt for seriøst kanskje i denne konteksten, men de som tror at de kan bitte litt HTML-koding og kan surfe litt på nettet, det er like avansert som egentlig å kunne kontrollere fjernkontrollen på TV ditt. Ja. Tilbyr du da å komme tilbake med et kurs i Spider på hvordan man skal programmere strukturert HTML? Det er nok... det vil ta litt tid, ja. Det vil det? Mer enn 2 minutter. Ja, ok. Har du noen idé til hvordan vi skal få silt folka sånn at de kommer på lufta? Noen av dem, at ikke alle står og liksom bare vil inn, og så kommer ingen ut. Det går jo an til å lage dette her på, ved at du avtaler litt på forhånd med hvem som skal slippe til. Ja. Men du har egentlig en ganske dyktig stav her på EDB-senteret og som jobber for deg, som kan hjelpe deg med dette. Det var reklamen. Tusen takk skal du ha, Dag Johansen. Ja. Klar 1-1. Her kommer jeg. Glassøye. Kan vi bøtta gå en liten vignett nå, eller det ordet? Kjør vignett. Noe av det jeg synes er kjempekult med internett, det er jo musikken. Og det kommer at jeg har drevet med MIDI i mange år. Jeg kjøpte faktisk min første datamaskin, det var vel 1980-1981. Det var en BBC-computer faktisk, med MIDI og hele sulamitten. Og den har vel til i dag kostet meg 27 000 kroner. Jeg var i Oslo for en stund siden, og gikk i en brukthandel på Oslo Vest, og der sto den samme datamaskinen for 300 kroner. Så den er jo skikkelig hip nå da. Ok, og da har vi da lagt opp noen bokmerker her, og hvis vi er veldig heldige nå, så skulle vi faktisk kunne få ut litt musikk live fra denne maskinen. Og da tror jeg vi bare går hit, og så ser vi hvordan dette funker. Aha. Jaha. Da skal det være lyd ut av Prosignia nå. Glassøye, klar igjen. Der er vi.
Kan dere høre noe nå? Og så gå inn på den der. Der crescendo-modulen, den synes jeg kjempemorsom. Jaha. Nå har vi snart lydet av komp... Der har vi en. Ok. Er det noen som kan klare å gjette hva slags låt dette er, ut fra det lydkortet i den harpa der? Da er dere skikkelig bra, altså. For jeg trodde nemlig at det skulle være sånn 16-bit med full sampling og skrikulv, men dette høres for meg ut som det er mer en slags FM-lyd. Er noen av dere som kan klare å gjette det? Så hadde det vært veldig fint. Ok. Da stopper vi den. Gunk. Og så går vi til neste. Nå skal vi se. Ok. Det er da en Happy Puppy-side. Det ble ikke noe mer låter nå. Dette er Happy Puppy. Her pleier jeg å laste ned forskjellige digg. Og faktisk så ser det ut som om den musikkpakka der må vi forbedre litt. Og da har jeg veldig lyst til å starte den synten her. Og si, klar igjen, en. Oi, huff da. At dere som tror at dere er de eneste som driter dere ut i Spider, dere tar veldig feil. For når jeg starter den synten her nå, så er det faktisk min tur til å drite meg ut denne uka. Neste uke så er det deres tur. Neste uke er det dere som skal sende låter. Har vi tittere? Ja, det har vi. Klar, ferdig, gå. Ok. Bli med meg på gulvet. Glassøye. Og så klang på. I. Neste uke er det deg som skal synge for Spider. Hver gang jeg finner sjanger på internett, hører jo du. Og jeg blir grønn i trynet fordi jeg er så jævlig sjalu. Men nå er det jeg som gir deg en enkel melodi. Du får den helt alene, og det er jo fordi den danser som en bølge ut av meg. Bare for deg, baby. Baby, baby for deg. Baby for deg. Baby for deg. Baby for deg. Så jeg vil du skal synge den sangen du vet du skal ha. Men du vil gå på internett fordi du er så jævlig sta. Så gjør for faen hva du ønsker. Jeg er dratt, jeg vil synge den sangen på meg nå i natt. Men den danser som en bølge ut av meg. Bare for deg. Baby. Baby, baby for deg. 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 Oh yeah. All right. Klar igjen. Logg off.